så kommer vi til de tider vi kjenner bedre. Og vi har da Herman Wildenvey. En stor og munter poet. Veldig fremme I sin tid. Nå han I de nyeste antologier som gitt ut overhovedet ikke med, selv om han var kjent som Norges store kjærlighetsdikter. Så slik går det her I verden opp og ned. Men det finnes enda hemmeligheter hos Herman Wildenvey som vi oppfordrer leserne til å finne ut av. Her kommer et nydelig lite dikt som heter Februardialog. Hvorfor det heter februar jo for at det foregår om vinteren, og selve tema om det skuddår eller ikke, det jo aktuelt særlig I måneden februar. Tonefølge, Bård Slagsvold. To. Hva det for måned vi har? Du vet det jo. Februar. Den morsom og kort. Og så bar. Ja, den ikke rar. Uten sne og sport. Holmenkollen til triks. Hun ung og lys og fiks. Og han all right. Sportman's delight. Nei, se. Jeg ser. Det sne. Det sneer. Det blir ikke sagt mer. Hvor det godt å gå og tie en stund. Men snestjerner lette små smelter mot kinn og munn. Det eier en kveld som en fin pastell. En fjord, åser og fjell. En sti og di og ikke et ord. Betagene stilt overalt. På veien nysneen falt. Han ser deres skritt, hennes og sine. Hennes så fine, merkes på veien så vidt. Hun stanset og sa. Elsker du meg? Ja. Men elsker du meg? Nei. Takk skal du ha. Fremdeles så godt å gå og tie en stund. Og se på hinanden på skrå. Mens snestjerner lette små smelter mot kinn og munn. De går og går. Det skuddår I år. Underskuddår. Får. Der kom det skjebnesvangre. Men hun skulle nok få det igjen. Hun skulle ved Gud få angre så spotsk en replikk som den. Han prøvde I flere sjangre, men munnen ingen penn. Da var det hun sa. Elsker du meg? Nei. Du sa ja I stad, og du sa nei.
Jeg mente ja. Jeg elsker deg. Det var ingen tvil. Det var slik hun var. Hun narret april i februar. Et av de beste rimene vi har i norsk poesi på 1900-tallet. Det var ingen tvil, det var slik hun var. Hun narret april i februar. Noen tror at de såkalte modernister er imot rim. Men det er ikke sant. Bare rimen er god nok, så kjøper vi dem.